Dette blir spennende. De også, Fowie, New Zealand, også skumle her. Vi ser også Verås Larsen og Fjellheim i hvit rakt, i hvit båt, i bane 4, og vi i gang med en ny K2000 meter. Vi har fått en flott start på Norge, så vi bare håper at de kan klare å stå imot svenskene her i gule drakter i blå båt. Det kan bli en duell mellom disse to, og jeg synes fin at svenskene Oskarsson og Nilsson går godt ut, men Norge henger like bak de svenske gutta. Ja, og Italia her inne har åpnet, tatt en knallstart. Og der har vi det, altså de ringrevene, de rene olympiske mestere fra Italia, som ikke har prestert særlig i den olympiske perioden i VM, men som nå faktisk ligger i et leder. Og Australia der ute i gule drakter er også kommet opp helt opp på ledelsen. De norske gutta er litt langt bak. Det er det. Det er altså Australia som i øyeblikket i bane 7 har tatt ledelsen i dette løpet. Så ligger da i motsatt enda banen nærmest bildet her. Italia gått med. Her har vi lederne så langt. Australia, Daniel Collins og David Rhodes som leder. Og Norge nå ligger et stykke bak i bane 4. Vi er ikke blant de to-tre beste i øyeblikket. Det er langt frem til teten. Er det for langt for Verås Larsen og Fjellheim? Det er det store spørsmålet. Ja, de må utligne farten nå. Nå må de begynne å kjøre inn på teten, og det kan virke som de gjør det. Svenskene er også litt på vei tilbake igjen, og New Zealand ligger langt fremme. Det kan være at de kan greie seg, men de ligger litt langt bak. Ja, det er i hvert fall en 4-5 båter som er foran Verås Larsen og Nils Olav Fjellheim, og de må begynne å kjøre nå hvis dette skal kunne bli gull, eventuelt sølv eller bronse. Men det er fortsatt 500 meter igjen til mål i dette løpet. Og leder i øyeblikket gjør altså Italia, og Belgia er nummer to. Her har vi den belgiske båten halvkjørt løp. Belgia er en outsider i dette løpet. Rossi og Bonomi meget rutinerte nærmest kamera, men da er det svenskene som har høyest fart. Her ser vi svenskene midt i feltet i sine gule drakter. Og hva med Norge i bane ved siden av? Norge ligger fortsatt i bane 4, ganske langt bak. Vi har en sjetteplass. Vi er helt nede på en sjetteplass. Det ser ikke spesielt lyst ut. Det gjør ikke det. Det ser ikke lyst ut med tanke på et nytt norsk gull. Svenskene derimot går veldig bra. Så kommer Verås Larsen og Fjellheim med et desperat forsøk mot slutten. Men er det for langt frem? Det er det store spørsmålet. Jeg tror det er litt langt frem. Vi passerer snart 750 meter. Men så setter de i gang en spurt nå, Verås Larsen og Fjellheim i bane 4. De nærmer seg. Men det er bare 200 meter igjen til mål. Sverige leder altså foran Australia på denne tiden. Norge er helt nede på en fjerde-femteplass nå. Ja, og Sverige her i bane 5 leder. Så kommer Verås Larsen og Fjellheim i bane ved siden av svenskene og spiser seg innpå. Men det er ikke lenge igjen til mål. Det er ikke lenge igjen til mål. Men de er oppe nå kanskje på en bronsemedalje. Det ville jo være fantastisk hvis de kunne greie medalje nå. Ja, de spiser. De har samme fart som svenskene. De har det. Sverige leder, men det er ikke lenge igjen til mål. Nå må dere kjøre. Alt hva remmer og tøyler kan klare. Dere må dra til mot slutten. Svenskene leder. Jeg tror det kan bli tøft med tanke på å få gullmedaljen. Men de gjør hva de kan for å ta en medalje. Verås Larsen og Fjellheim på vei inn. Dette kan være vinneren. Oskarsson og Nilsson fra Sverige. Oskarsson og Nilsson kommer til å kjøre inn til gull. Og Norge kan ta sølvet. Jeg tror det ble tredjeplass. Jeg tror Italia faktisk knep sølvet. Da skal vi få se det om igjen, for det ble meget jevnt bak der. Men gullmedalje i hvert fall til Sverige, det var ikke overraskende. Svenskene som har vunnet flere VM-gull på denne distansen tidligere, og som her jubler etter en stor idrettsprestasjon. Oskarsson og Nilsson og våre gutter klarte altså ikke å henge med. Men det er ingen stor overraskelse at det ikke ble gull her, for vi hadde ikke de samme forventningene til dette løpet som til på 1000 meter. Nei, vi ser jo at jeg synes Eirik og Nils Olav gjør en fantastisk jobb. De greier å ta medalje en time etter at Eirik har kjørt. Men Eirik er nok ikke helt fornøyd. De hadde nok håpet at de skulle kunne være helt fremme der. Den store overraskelsen her er jo egentlig Italia. Selv om de er regjerende olympiske mestere, så har de altså nesten vært borte fra dette bildet her i 4 år. Og så kommer de tilbake nå og tar sølvmedalje. Det var veldig overraskende. Rossi og Bonomi som har gått i vannet og som gleder seg over det de har prestert. De har ikke kjørt så veldig bra i innledende hit, italienerne. Det ble veldig jevnt mot slutten med tanke på sølv og bronsen. Og italienerne kastet seg inn så vidt foran våre folk. Og her svømmer Bonomi og Rossi inn til land for å hvile ut. De regjerende mesterne som denne gangen knep en sølvmedalje. Ja, det var ja, vi ser det her. Italia er noen hundredeler foran Norge.
Men jeg synes de norske de lå litt for langt bak til å begynne med. Det var litt for langt frem, men at de greide å knipe den medaljen, det skal vi være veldig godt fornøyd med. Og de hadde jo en finale, de gikk helt ned I kjelleren på de siste 250 meterne for å greie det. Her den svenske vinnerbåten, Oskarsson og Nilsson. Så kommer altså den blå båten nærmest I bildet. Italia så vidt litt grann foran Norge. Italia sølv, Norge bronse. Og vi så New Zealand her ble 8, tror jeg. Så Ben Foy, som også har gjort et løp tidligere, de fikk også svi for det. Det selvfølgelig veldig, veldig vanskelig å ta to gule.